Jeg heter Nina Gjengård, jeg stilte i bikini pluss 168, og jeg vant overallen i min klasse. Trent styrketrening i 7 år, men det første siste året har blitt mer seriøst, kan man si. Hvor mye tid bruker du på sånne her stevner og opptrening og diet? Jeg bruker, det er jo en livsstil, da, rett og slett. Jeg bruker veldig mye tid på det her, og mye trening og planlegging av mat, og må gi opp en del sosialt for å få det til. Men det er verdt. Gud. Jeg stilte første gang i september i fjor, så jeg har vært på diett egentlig siden august, da. Har vært litt sånn, jeg spiste litt kake kanskje i desember og så, men jeg har vært på diett. Ja, siden august, da. Har jeg. Så kuttet mer og mer og ja. Har du sprukket noen gang? Ja, jeg har mange. I desember så ble jeg fryktelig mye kake. Veldig mye gulrotkake og sånn. Så jeg sprukket flere ganger, da har jeg. Har du noen planer for i dag, da? Jeg har 4 sjokolader i baggen min, så jeg har muffins som venter på meg, og så skal jeg ut og spise. Så jeg skal spise det jeg ikke klarer å gå etterpå. Jeg skulle gjerne gått på scenen nå, og så vunnet overallen og visste at jeg vant overallen, for det gjorde jeg ikke. Jeg var ikke klar over det, så jeg skulle gjerne gjort om igjen. Jeg skjønte ingenting. Så ja, jeg skulle gjerne hatt dagen her igjen, faktisk. Det var helt magisk.